Dyktig! Bra, Otto! Vis henne nå! Høyre! Tilbake! Tilbake! Der, ja, bra! Dyktig! Bra, Otto og Sena, kom da! Ja, flinke! Dyktige! Så flinke! Dere er dyktige! Å, det er vakre fugler! Å, så flotte! Ja! Dyktige! Hei, Otto! Bra! Hei, Sena! Flink du er! Og der satte du deg, Otto. Ja, du tok det treet. Flinke, Sena! Du tok der, Otto. Men du må vise, du må følge Sena oppi treet. Kan du gå og hente henne der? Kom ned, du, Sena! Nå har du vært på skikkelig sveiva. Dyktig, du er så flink, Otto. Ja, kan du gå til Sena og vise henne ned? Sånn som du pleier. Kom da, Sena. Kom da. Ja, kom. Å, du er så flink. Hei. Hei. Er det kjekkassen? Du kjekkassen, ja, du er så snål, du er så snål. Ja, er du kjekkassen til mor? Nei, ikke bytte hardt, du. Ikke bytte hardt. Nei, du må kose. Du må kose, du lille luringen. Lille luringen, hei. Å, brrr, du er så tøff at jeg. Brrr. Brrr. Ja, brrr. Du er så fint. Brrr. Ja, du er så søt. Kom og se nå! Titt deg. Det er kaldt ute når du ikke får fly, vet du. Ja, det er litt kjølig. Skal du si god dag? Ja, god dag, god dag. Få se, god dag, god dag. God dag, god dag. Ja, hei. Å, så er det bare til å kose litt. Ja, det er bare til å kose litt. Ikke. Nei. Å, så deilig. Å, så deilig. Ja. Du? Vi må... Ja. Men du må gå og hente Sena. Vi er ikke ferdig før hun har kommet ned. Vi er ikke ferdig før hun er nede. Nei. Ja da. Ja da. Tutt og tøy. Mamma! Kom da, Snippa! Dette har vi gjort hver eneste gang.
Kom och snippa. Snippa. Ja, skal du vise henne at det er lettere der? Mm. Å, du er så fin at det. Ja, nei, ikke bite kameraet mitt. Da har jeg ikke noe å filme dere med. Kom her, snippa. Kom her. Otto vil inn. Ja, han vil inn. Au, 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 au. Kom her. Demolition Man. Demolition Man. Ja. Hei du. Hei du. Her skal det tas fra hverandre. Ja.